Søndag formiddag gjorde en fisker utenfor Langeland i Danmark et sjokkerende funn på havet. Da han dro opp garnet, fant han nemlig en dyptvannsbombe på 130 kilo fra 2. verdenskrig, 3 kilometer fra land. Fiskeren kontakta myndighetene som sendte marinens mineryddere for å detonere bomben. Med en mindre sprengladning på siden førte de bomben forsiktig tilbake i vannet, og da den nådde riktig dybde ble den sprengt ifølge det danske forsvaret.